kontroller. Jeg er rett på meg. Veldig rett på meg. Ja, du er gjem deg. Det er bra å skyte på deg, for jeg kan ikke dukke. Ja, nå har jeg noen menyer, jeg. Oi. Nei, jeg dukket. Hvem skal hysje? Nei, jeg gjør ikke det. Ja, det er frisliv som faen. Må jo skyte den da. Ja, men så jeg burde ha tekst på skjermen min, jeg. Jo, men du har litt, du ser litt av det der nå. Tar du av øynene? Nei, nå skjøter den meg. Å, nå har jeg dukket. Dukket. Kanskje granat da, eller sånn faen skal jeg. Sprengklang. Oi, den farer den i bildager og bla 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 bla. R2. Det der er L-bør. Takk for lett. Du kan jo ikke fortsette med høyre og venstre. Det er jo 3 knapper her da. Jo, L1, L2 og L3. Hvorfor står det 1 og 2 på to nederstand da? Da er det L3 da. Det er jo ikke noe som heter L3. Jo, film. Åh, hæ? Så er det en bilde jeg har gjort om med. Så trønderne og det her, de kan ikke med. Har vi noen granater? Nei, vi har ikke en granata. Fylt og drit. Jeg går og åpner her. Firkant. Der. Nei, du har ikke råd til å åpne, Erik. Råa? Er det med de også? Skjønner du hvor vanskelig det der? Shit, høyre opp. Ja, jeg skjønner hvorfor vi sleit sist med training map. Det er dumt som brød, det er det. Bra at jeg kommer på YouTube på det. Ja, jeg synes ikke det er det. Det får bare drite seg til mye som mulig, men det er aktivt der. Men gjør det ikke. Det er lang tid å ikke bruke. Jeg må ha snipa i skitsekken. Det er våpen da. Men hva har Hvor du? ser jeg det? Der, ja. Oi, Oi, hva har du gjort? jeg vet ikke. Hvor skal jeg til høyre? Til høyre. Ja, Du trykker knappene her. Åja. Det er jeg ikke. Nei, din romforsker, det er jo ikke. Men Kommentar. Hæ? Kommentar. Nei, det finnes ikke. Det går ikke an. Og vi har jo drept litt da. Ja, det gjør det ikke. Jeg får ikke Du gjøre får det. se på litt. Nei, du kan. Hvor lang tid brukte han på det der? Kort det. Ja, men det er ikke sånn. Nå skal vi slide. Jeg får ikke slide. Slå hverandre. Nei. Slide da. Slide der. Ja. Slide into the... Ikke trekant, ikke. Der har jeg det. Hvor tror du det? Typ på trekant, så det er det. Bare. Yes! Teit. Tatt granat til andre dørene. Jeg husker det. Har du granat da? Nei. Jo, jeg har. Jeg får ikke ta den fram. Nei, det var... Too many buttons. Kom igjen. Nei. Det var jo grusomt. Jeg traff i hvert fall. Skjøt du sikte til noen? Jo, jeg gjør det. Ja. Hvor er du her nå? Åh, nå zoomer jeg. Der, jeg zoomer. Ja, men du skal bruke granat, ikke sniper. Ja, men nå prøver jeg å lære litt her om spillet og historien bak Garmøys hus. Det var feil. Oi. Oi, svarte! Det er ikke sånn at du er Og her er det sleit, det her de ikke kan dø, men her er de slite. Dæven, du har nært. Så sikter du med granater. Sikte midt på skjermen. Hvor er det? Han prøver å treffe Eirik. Oi. Kom ut og ny på meg. Ja, nå skal du åpne døra til meg, skal jeg dra pressen. Sitter og prøver å se over. Det er flaks da, ikke? Ser du over kanten, Erik? Ja, hva skal du gjøre da? Oi! Det er flott. Skyt på hånden. Ja, der kjenner jeg noe. Headshot. Må ikke dukke ned, det ser du ikke. Gjør det ikke feil. Nei, tullkall. Da har du mitt ryggen. Jo, på kisen. Jeg lager litt av meg da. Det var gærent.